I en nylig publisert artikkel i tidsskriftet Child Neuropsychology så har vi sett på eksekutive funksjoner hos ungdom med ADHD, målt med verktøyet Behavior Rating Inventory of Executive Function, eller BRIEF. Eksekutive funksjoner det er en samlebetegnelse på overordnet kognitive funksjoner, som blant annet evnen til å løse problemer, planlegge, initiere og organisere, samt arbeidsminne og regulering av egen oppmerksomhet og adferd. Utfordringer med eksekutive funksjoner det kan være en viktig del av vanskebildet hos ungdom med ADHD, og vi har behov for mer kunnskap både om eksekutive funksjonsvansker og om hvordan disse oppleves. I denne studien så har vi brukt informasjon fra BRIEF, som er fylt ut av ungdommen selv, av foreldrene deres og av lærerne deres, til å beskrive eksekutive funksjonsvansker hos denne gruppa. Og også til å se på enighet i rapportering av vanskene mellom de ulike informantene. Deltakerne det var 100 ungdommer i alderen 14-18 år, som alle hadde fått diagnose ADHD, og fremdeles opplevde symptomer som påvirket funksjonen, til tross for at de har fått standardbehandling, inkludert medisinering. Resultatet viser at disse ungdommene hadde betydelig grad av eksekutive funksjonsvansker i denne gruppa. Vi så også at oppfatningen av vanskene varierte mellom de ulike informantene, og at det var varierende grad av enighet. Enigheten den var størst mellom ungdom og foreldre deres, spesielt blant jenter, og lavest mellom ungdom og lærere, spesielt blant gutter. Lærere rapporterte generelt høyere grad av utfordring på de fleste områder, mens ungdommene selv generelt rapporterte minst grad av utfordringer. Identifisering av eksekutive funksjonsvansker vil kunne sette oss bedre i stand til å gi målrettet behandling til disse ungdommene som ofte strever på mange områder i livet. Og kartlegging av eksekutiv funksjonsvansker er derfor viktig. Og ettersom disse utfordringene også viser seg ulikt i forskjellige miljø, er informasjon fra flere kilder, sånn som foreldre og lærere, også nyttig i vurderingen vår. Vi ser at egen innsikt i vanskene på dette området kan være en utfordring. Det må man også ta hensyn til i planlegging av tiltak.